Det tid for webcast, vår første webcast. Og hvem gjesten? Jeg vet faktisk ikke. Hvem kan det være? Neimen, Hei! det jo Kristoffer Nøkleby. Det meg. Hei, Lyd, hei, så hyggelig. Veldig hyggelig. Fantastisk. Hei. Vår første gjest ever i Do's and Donuts. Ja. Du glad i donuts? Ja. Du kommer i hvert fall til å like disse donutsene, det jeg sikker på. Ja, men det bra. Skal vi gå? Det gleder jeg meg til. Ja, Det bra. gjør vi. Ja. Ja, men det går bra, ja. Det har jo gått med voldsomt overskudd for. Hvem det vi har der? Dette Hei, Kristoffer. Trond. Hei, Trond. Hyggelig å møte deg. Ja, Takk for det. Da går vi inn. Stikk på, kanskje? Takk for det. Jeg går først, da. La meg vise dere hvor det skal. Da vi faktisk inne på møterommet hos Samtekst, og vi har Kristoffer Nøkleby fra Bleed på besøk, og vi veldig glade for det, fordi du ble observert på seminar hos Hammer og Hamburg av meg, og jeg var veldig imponert over deg, og det vet du at jeg så no pressure. Og da begynner vi rett og slett med å tilby deg en Samtekst donut, fordi denne webcasten heter Do's and Donuts. Et ordspill, ikke mindre, ja. Men også sannhet, ja. Det jobb med ord, det. Syns du at dette blir too much of a good thing? Det service fatigue? Din avhandling, kan vi si til vår kjære seer. Ja. Lyseblå donut, det vel i hvert fall veldig nær den grensen. Ok. Men jeg glad i service, da. Ja, Så du det? ja, for mine personlige grenser vi fremdeles innenfor. Ok, vi innenfor. Betyr det at Trond Samstad, vil du også ta en donut? Ja, takk. Du vet hvordan det med meg og søtsaker, så Ja. dessverre. Der har vi noe felles, så jeg tror jeg også forsyner meg. Ja, da setter vi i gang den. Ja. Hva tekstens rolle i vår audiovisuelle verden? For nå tar jo bilder helt av. Hva tekstens rolle? Design, Bleed og tekst, Samtekst? Hvem har lyst til å uttale seg først om det? Jeg velger meg deg. Jo, takk. Nei, altså, for meg så det nesten et rart spørsmål, fordi de kompletterer hverandre. Altså kommunikasjon samkvem mellom individer eller grupper, og måten man kommuniserer en kombinasjon av det visuelle og det man sier, altså innholdet og så videre og så videre. Så ja takk, begge deler. Men det handler om balansen. Det handler om hvordan kan disse spille hverandre gode. Ok. Ja, dermed var debatten avsluttet. Takk for at du kom. Jo, da spiser vi donut. Ja, vi spiser en donut. Det sant. Oi, ja, den var kjempegod. Den kjempegod. Ja, det var den helt vanvittig. Siden jeg nå den den jeg liker hvis han gjør det egentlig ikke, men den var kjempegod. Ja, ikke sant? Bra jobba. Ja, Dette ikke service fatigue. Dette kanskje vi skal drive litt reklame for donuts på. Kanskje du vil fortelle hvilket firma som faktisk har laget men det blir jo tekstreklame. Selv om vi da driver med tekstreklame, så. Men den jo selv Samtekst-logoen spikelig, altså. Det bare å tygge. Ja, det vil jeg tro. Nei, men vi hadde et intervju med Kjetil Try for noen måneder siden. Okay. Og som han sa, og som også jeg har observert, så det slik at rollene byttet om. Det urgamle, opprinnelige tekstbyrået eller reklamebyrået da, var jo basert på tekstforfatteren, som jo var guruen, og det var teksten som skulle selge, og tekstforfatteren var stjernen. Og så bygde man det andre rundt, som illustrasjon og staffasje og så videre, og innpakning. Det visuelle var innpakning som skulle løfte teksten, men det var teksten som var kjernen. Var på den tiden det man kaller strategen i dag tekstforfatteren? Ja, kanskje det. Kjetil Try var jo opprinnelig tekstforfatter, ikke sant? Og det var jo suksessfullt. Han har bygd opp Norges største reklamebyrå. Ja, han har jeg hørt om. Ja. Men de nye reklamebyråene, som kanskje du representerer, der det ikke tekstforfatteren. Tekstforfatteren nærmest en avdeling eller en underleverandør i et større perspektiv, da. Ja, i noen grad. Det vel mer en generell spesialisering, kanskje. Altså, av våre 20 ansatte, så vil nok
kanskje alle bortsett fra meg føler at det å banne i kirken og kalle seg et reklamebyrå. Jeg kommer fra mer helhetlig kommunikasjon, så jeg på en måte opptatt av vår rolle i det kommersielle samspillet. Men vi spesialisert på det visuelle, altså det som grafisk design, og det jo da primært i dag digitalt design. Altså det på de digitale flatene det primært skjer. Men det fremdeles bare, altså, du kan bruke metaforen på engelsk bruker det vessel, altså det fartøyet som budskapet fraktes i. Og det jo en fin måte å si innpakning. Så mitt perspektiv vel at tekst, det det som det skrevne budskapet. Det det som grunnlaget for hva enn du skal fortelle. Og så har du forskjellige medier å bruke for å få fram budskapet. Så litt som da radio kom, og for late mennesker så var det mer intuitivt enn å lese en bok, altså bare var enklere. Så kom TV, enda enklere. Så kom internet, enda enklere. På godt og vondt, mye vondt. Så skrevne ord ligger jo til grunn for dette. Og med spesialisering, og med bruk av stadig mer skjerm og så videre, kampen om oppmerksomhet, mer innsikt i hvordan du bygger disse riktige assosiasjonene som i sum blir det vi kaller en merkevare og så videre, så blir det visuelle ikke bare innpakning, men en viktig strategisk del av kommunikasjonen. Men for meg som bokorm, så jo teksten grunnlaget. Det veldig, det som smør i våre ører. Det så fantastisk. Altså jeg nesten på gråten. Ja, men det så fantastisk. Ja, da sier vi takk, nei. Vi har et par spørsmål til, men det blir sterkt å høre på deg, for det jo sant. Man blir glad av å høre på han snakke. Er du enig? Jo. Ja. Lykkenivået der. Ja. Men vi må spørre litt om ChatGPT. Hva syns du om det da? Nei, altså det vel en demokratisering av middelmådighet. Nå kan alle være flinke på bullshit, liksom. Jeg har fått beskjed opp gjennom i liksom, livet at jeg skriver godt. Men jeg har også fått beskjed om at her var det mye form og lite innhold. Når jeg da har skrevet sånn, jeg har aldri hatt ikke noe formell utdanning innen skriverier eller noe sånt, bare skrevet liksom, litt sånn kasserisk på skolen og sånn. Og den der leken med mange ord som for vanlige folk fremstår som wow, det var litt stilig, men for folk som faktisk kan det, litt sånn, det var teit. Nå kan alle gjøre det. Ja. Og så kan man gjøre det i kombinasjon med litt der Wikipedia var for 20 år siden, at hvis du vil ha rask informasjon, Wikipedia, vil du ha presis informasjon, kanskje ikke Wikipedia. Og så ville de store datas lov gjøre at Wikipedia etter hvert ble presist nok også. Men det startet med at det var tilgjengelig og raskt, og så ble det presist nok. Og nå det jo kjempepresist. Så ChatGPT vel klar. Ja. For vår del har det to formål. Det sånn tekstbyrå da. Ja. Det ene lunsjunderholdning. Vi gir, og for så vidt også interne møter. Vi gir ChatGPT en oppgave, og så gir den et svar. Og noen ganger kan det være ganske interessant. Det blir litt sånn på nivå med, vi stiller spørsmålet, hva meningen med livet? Ja. Og svaret jeg har fått meningen med livet å binde sammen brystkassen og bekkenbenet. Men stort sett det når vi har testet det, og den konklusjonen omtrent det samme. IQ-en til ChatGPT per dag sånn rundt 100, maks 110 på en Gauss-kurve. Og for folk som da... Formuleringsevne eller kunnskapsnivå? Nei, kunnskapsnivå. Altså hvor mye nytteverdi, eller hva skal vi si, det veldig snusfornuftig, og det veldig riktig, men kjedelig. Det ikke så interessant, det som kommer. Men den funksjonen det har for oss internt hvis du får skrivesperre, og du ikke vet hvor du skal begynne, så kan du bare be ChatGPT begynne, så får du punktlister over hva du bør ha med. Og det kan være både inspirasjon og bare for å komme i gang. Altså. Men Google har jo reverse engineered ChatGPT for lenge siden. Så hvis du prøver å bruke det til SEO-formål, altså legge ut en tekst, så du straffet. Da ryker du ned.
Og det vi glad for, selvfølgelig, som lever av god tekst. Da. Ja. Men det en form for konkurranse, fordi vi regner med at startups og andre selskaper med veldig lave budsjetter vil forsøke å bruke ChatGPT så langt de kan for å spare penger. Så du kommer til å få en overflod av tekst, veldig mye mer tekst, og det setter høyere krav til oss. Så vår strategi vil være å skrive tekster som krever en IQ som høyere enn 110. Altså. Heldigvis så finnes det et ganske stort marked for det. Og det blir belønnet av Google. Jeg tror du har helt rett. Altså, det kommer jo stadig mer sofistikerte verktøy også på det visuelle, altså sette opp rammer og så videre. Altså basically PowerPoint eller Squarespace, bare at de bruker i noen grad AI til å gjette seg frem til hvordan vil du strukturere ting. Men det blir jo generisk. Så markedsføring eller merkevarebygging handler om å skille seg ut på en relevant måte. Så du må definere hva liksom dansegulvet vår virksomhet opererer på, og hva do's and don'ts på det dansegulvet. Og så må du finne hvordan kan vi skille oss ut, bruke fjerne et eller annet på en relevant måte der inne. Ikke sant? Skille seg ut, men ikke bli teit. Og når sånne verktøy blir vanlige, så vil alt som mediokert måtte bare bli litt bedre, men det vil også bli like hverandre. Og da det sannsynligvis enda større verdi i de som gode på å formulere sine budskap på en presis måte. Enten det tekst, eller det visuelle, eller video, og så videre, og så videre. Nå nevner du det med å formulere budskap på en helt spesifikk måte, men hva med metakommunikasjon? Hvor viktig det? Ja, det husker jeg du nevnte det begrepet, og da ble jeg usikker på hvilken definisjon du bruker av metakommunikasjon. For det brukes i fagtermer, så brukes det vel om kommunikasjon. Og vi sitter her og prater om kommunikasjon, så det vi driver med nå jo metakommunikasjon. Men jeg tenker at du bruker begrepet annerledes. Nei, det vi tenkte var vel at budskapet som ikke blir levert likevel oppfattes da. At den overordnede... Ja, nettopp. Si noe lurt nå. Jeg har ikke mistet tråden. Ja, nei, det kalles også å si noe mellom linjene. Vi har en kunde for eksempel som selger forbrukslån, leasinglån, og vi skriver en artikkel, det billeasing da, og vi skriver en artikkel om hvordan du kan underholde dine barn når du på biltur på bilferie. Og det står ikke et ord om billesing i teksten. Og det jo typisk content marketing, ikke sant? Kunden vår publiserer dette, og det virker nesten som om det helt disrelatert, men det det ikke, det biltur. Og dermed så metakommunikasjonen, kunden assosierer dette, eller assosieres med den bilturen, og så videre. Hvordan skaffe deg bil? Ja, men det kjempekult. Okay, da bruker dere på samme måte som jeg historisk har brukt begrepet forskjellige veier til et eller annet inntrykk. Du ønsker si at du et parti da. Du ønsker at folk skal like partiet, snakke med venner og stemme på dere hvert 4 år. Eller hvert annet år da, kommunalt og nasjonalt. Det målet. Da kan du ikke stå og rope stemme på oss hele tiden. Du må fortelle forskjellige historier som gjør at folk i sum ender med å tenke selv. Og jeg må stemme på de folka der. Og det dødsviktig. Og det jo alt det handler om, for hvis du står og roper stem på meg, stem på meg, stem på meg, så blir du slitsom. Og det det. Da blir det støy. Nettopp. Og hvis du holder på med å få oppmerksomheten til folk, så må du i noen grad gjøre abligøyer, eller det man kan kalle støy, hvis det blir mye av det. Men du må få folks oppmerksomhet, og med en gang du har den, så må du fortelle mer subtile historier, by på forskjellige ting og så videre, som styrker en relasjon, og som styrker det etterlatte inntrykket, og kombinasjonen av det forhåpentligvis skaper lojal kunde. Eller velger, eller hva enn du driver med. Og nå du inne på dette med støy, og da kan vi jo gå til det punktet med visuell støy. Altså, fordi vi har diskutert litt at designbyråer ofte har helt nedstrippede nettsider, ikke sant? Og vi lurer på om det en tanke bak at det ikke skal være visuell støy, sånn at man kan... Altså, hva tanken? Det en tanke bak det? Ja, det det. Altså, nedstrippet design på nettsiden bevisst. Sånn har det, så vidt jeg vet, alltid vært. Når designbyråer skal
vise seg frem på nettet. Måten man gjør det veldig trendsensitivt. Så det på en måte, det er jo noen dogmer, ikke sant? Altså når rådende trender for hva som godt design, som på en måte du kan se røde tråd på tvers av byråer. Men det nedstripende handler om at det vi selger å skape unike ting for kundene våre. Strategisk gode, kreativt gode ting for kundene våre. Og nettsiden vår portfolioen. Det det folk kjøper. Så det en sånn spennende vekting hvis du ser på forskjellige byråer, så kan du se noen som sånn vi skaper presis kommunikasjon, bra design med våre 15 folk for deg, kjære kunde, slik at du tjener mer penger. Sånn. Og så står det sånn, vi jobber med disse kundene, og det fett. Og da har du en forside på nettsiden som sånn, vi snakker rett til kunden, og det det. Men det 2 flaskehalser i de fleste virksomheter, og det talentene, de du vil ha til å jobbe hos deg, og så det kundene. Og Bleed har i 22 år vært laserfokuserte på våre kommunikasjonskanaler, som primært Instagram og web, på å snakke til et internasjonalt publikum av designere. Så når du ser det som står på toppen av nettsiden vår, det skal appellere til de flinkeste designerne i Europa. Det det på en måte det skal appellere til. Og så casen nedover selvfølgelig laget på en måte som det en mix som relevant for kunder. Når vi går inn på casen så det relevant for kunder, men mye av grundigheten og dybden i casene som vi viser på nettsiden vår, handler først og fremst om å vise faglighet til potensielle medarbeidere. Rett og slett fordi de flinkeste designerne, de vil jobbe sammen med de andre flinke designerne, eller flinkeste, det det de vil. Og da må man bygge en kultur og et miljø der de kan trives sammen, og hele tiden sikre en pågang av andre veldig faglig ambisiøse designere. Og så det min jobb, og min kollega Simon, som strategidirektøren vår, så det vår jobb å bygge da en bro fra det kunden trenger, som å bruke kommunikasjon, og i vårt tilfelle design, til å realisere et eller annet forretningsmål. Så bygger vi bro fra det og over til det disse supertalentene skaper. Så når vi jobber med kunder, så vi kjempefokuserte på at strategien skal ikke være noen sånn omfattende greier, det skal bare være ekstremt presist. Vi skal klare å naile eller formulere superpresist sammen med kunden. Hva skal vi oppnå? Hvem skal vi nå? Hva skal de føle for å sikre at de kjøper det vi selger, eller velger det vi... Altså et eller annet. Du kan jo selge et budskap, eller en filosofi, eller produkt, eller tjeneste, hva som helst. Så lager vi da en brief som basert på det, men den helt åpent kreativt. Så sier vi til disse folka da, og der har vi har en som har årets talent i Europa, hilsen den britiske reklamedesignforeningen i fjor, altså det skikkelig flinke folk. Så gir vi dem full frihet til å si, dette skal du få til strategisk, dette den følelsen du skal gi til disse menneskene, dette viktig for dem, dette forretningsmodellen til kunden, dette det vi skal bidra til å skape. Nå har du x antall uker til å skape noe som strategisk relevant for den kunden, og kreativt unikt, og som laget på en sånn måte at det både kan fungere på alle de flatene kunden opererer på, om det sosiale medier eller fysiske rom eller hva det for noe, og det må være slitstart over tid. Det skal være kult nå, altså det skal være tidsriktig, men det skal være slitstart over tid. Og så det dette med humor, altså det mange som henfaller til, ja. Mange som går i fella og bygger merkevarer basert på en morsom vits eller et eller annet som veldig kontemporært. Det står seg ikke over tid. Hver gang jeg ser sånne morsomme skilter på biler, det har sikkert sett det der folk som kjøper elbil uten avgifter og så bruker de 10 000 kroner til staten for å få et personlig skilt, og så synes de det dødsgøy. Mitt syn at ingen morsomme skilter så morsomme at det gøy den 50. gangen du ser det. Uansett hvor bra den vitsen Så mitt råd ikke bruk de 10 000 på skilter. Så det på en måte, ja, nå det litt sånn rabling, men det tenkningen vår rundt hvordan vi jobber. Så hvem skal du nå i hvilken setting? Så når jeg prater med kunder, da handler det om hvordan kan sterkt, strategisk godt, håndverksmessig godt design bidra til å nå dine forretningsmål, kjære kunde. Fra forretningsmål til kommunikasjonsmål, til hva vi kan bidra med for å nå disse målene, kundeopplevelsesmål og så videre. Men når vi snakker på de rene visuelle kanalene, da det
talentmålgruppen vi snakker til. Og det et bevisst valg. Altså vi kunne snakket direkte til markedssjefene på nettsiden, kunne kanskje kortsiktig vært lurt kommersielt, for det ikke alle markedssjefer som helt skjønner hva Blid forstår dere dagligvare da, kan de tenke når vi ser nettsiden vår. Det gjør vi. Men dette handler om at de aller flinkeste menneskene vil jobbe sammen med de aller flinkeste menneskene. Og den poolen av talent internasjonal. Ja. Hva tanken bak nettsidelooken på et tekstbyrå? Oi. Nei, jeg kjenner igjen det da. Og jeg kjenner absolutt igjen av det at hvorfor skal i vår verden, hvorfor skal en tekstforfatter la seg ansette? Han jo en ettertraktet, hvis det en veldig dyktig person da. Jo, for det noe som heter fagmiljø. En tekstforfatter vil gjerne jobbe sammen med de andre gode tekstforfatterne, og gjerne den aller beste. Det stas. Og derfor det ja, det også derfor vi har et fysisk kontor, selv etter disse årene her. Når det gjelder støy da, i vår verden, så det finnes der også. Og den støyen, sånn som vi ser det, rett og slett skrivefeil. Et eksempel på det. Du leser denne feilen, og du får litt oppmerksomhet på det. Det riktig, så skjønner du ikke hva det står, men det sjelden det som problemet. Altså. Du kan deschiffrere tekst selv om den inneholder skrivefeil, uten å misforstå den. Du har klassikeren heng ham, ikke vent til jeg kommer. Heng ham ikke, vent til jeg kommer. Som får følger. Men det hvert jubelår. Den mer klassiske at det faktisk det mangler et ord, ordet og. Det legger du merke til, og da det noe som heter signaleffekt. Så det sånn sær form for metakommunikasjon da. Som leseren, eller det sier kunden, begynner å tenke. Og det ok, den ågen der, her det noen som ikke har lest korrektur. Og grunnen til at de ikke har lest korrektur, at de ikke har ansatt noen som leser korrektur. Eller de har ansatt folk som ikke kan lese. Det ikke noe godt tegn. Det kanskje ikke på stell helt i personalavdelingen i det selskapet. Hvordan det egentlig med kvalitetssikringsavdelingen? I hvert fall når det gjelder markedsføringen. Og hvordan det da med produktet? Og så videre. Så generelt gjestens respekt for det selskapet som leverandør, eller potensiell leverandør, synker. Det smitter over på de andre tingene også, på organisasjonskartet, ikke bare i markedsføringsavdelingen. Og det en støy, altså. Så det absolutte minimum hos oss, det at det ikke noe feil når det gjelder formalitetene. Det finnes ikke skrivefeil og stavfeil. Men det jo bare starten. Det liksom bunnplanken. Lengre ned kan du ikke gå. Så du kan jo skrive en perfekt om-oss-tekst på en nettside som du finner ikke, det 100% riktig, alle de riktige triggerordene, alt perfekt. Vi et ungt, dynamisk, fremoverlent miljø, gala, og så det dundrende kjedelig. Og du orker nesten ikke å lese det, for det liksom, du har lest det 14 ganger før. Og der kommer dette med chat-GPT-en. Du har lest det før, og skal du få, I hvert fall det vi kan spå om, hvis du skal faktisk få en nettside til å bli lest, og hvis du skal få tekst til å konvertere, eller til å skape interesse som du kan konvertere til handling, så skal den være atskillig mer inspirert altså, enn en sånn, hva skal vi si, en korrekt tekst. Det sånn jeg har skjønt disse, altså algoritmetypen, det heter vel maskinlæring, som disse chat-GPT basert på. Du bare samler millioner av stykker tekst eller bilder, eller hva det for noe. Og så fordi datamaskinen har blitt kraftig nok, og du får en stor nok sett av data, så spør du datamaskinen, kan du please bare gjenkjenne mønstret her? Og så vet ikke datamaskinen hva den ser etter, men da kan den fordi den har liksom 10 millioner bilder å ta av, så klarer den bare til slutt å gjenkjenne en katt. Fordi her har du 1000 bilder som det et eller annet felles med, og så går du til menneskene og sier sånn, ja, det katt. Og da, det 1001. bildet, som da gir det samme mønstret, da gjetter maskinen, det en katt. Og så gjør det seg bedre og bedre, og jo større datasett, jo bedre. Og det så vidt jeg skjønt, derfor Google for eksempel overlegne på søk, og sannsynligvis kommer til å fortsette med det, med mindre ChatGPT i Microsoft Bing-kontekst, som noen skal komme, klarer å gi en brukeropplevelse som sånn lik at folk går over dit. Men så lenge folk bare søker på søk, sånn som man har gjort de siste 20 årene, så går det ikke an å ta igjen Google.
fordi at det ikke bare at algoritmene best, det at de har flere data, altså bare et større pool av data enn noen andre. Og da blir det bedre. Og sånn jeg skjønte, så ChatGPT akkurat samme. Så når du sier at det den lager, det noe du vil gjenkjenne, ja, det kvantifiserbart akkurat det der. Altså den gjetter seg frem til hva som det neste riktige ordet når den bygger setninger, og det basert på millioner av eksisterende tekster. Ja. Så når man snakker om at vi mennesker står på skuldrene av flinke folk før oss, og summen av menneskelig kunnskap akkumuleres i bøker og så videre, dette her jo da det siste skriket innen systematisering av det da. Nettopp. Så kreativitet å ta disse tingene og sette det sammen på uventede måter, og så spørsmålet hvordan får man til det? Og forhåpentligvis fremdeles svaret da flinke mennesker. Ja. Så det der da, at du skal det fremdeles som bare humanoider virkelig kan, jo å bryte reglene og gjøre noe som ikke har vært gjort før. Men som fremdeles gjenkjennelig for leseren da, som noe som sier noe. Jeg bet meg litt merke til det du sa om humor. Og da, hvor dommen at humor veldig en sånn kontemporær ting og blir veldig fort utdatert. Så den veldig knyttet til samtiden og modernitet da. Ja og nei. Visse former for tekster har en ganske lang levetid tross alt. Ja, altså hvis du leser Candide av Voltaire, ja, ikke sant? Men det blir slett litt når det 200 år gammelt, sånn når det gjelder humoren da. Så ja, den kontemporær, men det det veldig mye annen tekst som også, tenker jeg, i Omos-verdenen, selv om det ikke humoristisk, så merker du at dette her fra 1910 altså. Men det jeg tenkte på når det gjelder som vi har hatt som en kjepphest, det det der med de aller fleste innenfor markedsføring har et kolossalt fokus på Google-ranking, selvfølgelig det SEO-messige, og så det ikke like fullt fokus eller evne hos alle til å skape konvertering gjennom at den teksten faktisk interessant. Og i hvert fall for min del da, så har jeg veldig stor sans for knytningen mellom humor og interesse. Du kan skrive en tekst som faktisk har en snert eller svung som gjør at den om ikke sånn at du sitter og skogreler, så den i hvert fall artig å lese og interessant å lese. Og vi har en sånn case på det på vår egen side. Det har vist seg at den siden som ofte som handlingsutløsende ikke den handlingsutløsende siden. Altså det ikke produktsiden, det ansattsiden. For vi har da listet opp alle ansatte nedover med en kort beskrivelse som vi har lagt en god del energi i. Ja, der det mange som feiler. Og så leser de den, og så ringer de oss. Ja, hvorfor ringte de oss? Fordi vi spør dem. Jo, nei, jeg leste ansattsiden, og den var veldig artig. Og det faktisk litt humor der da. Ja. Det blir spennende å se hvor lenge den lever, men det går jo an å redigere det da. Slik at du da kan oppdatere humoren til enhver tid, ikke sant? Ja, men jeg kan presisere det jeg sa i stad, og for det handler om oppdatering. Når vi lager, altså vi lager ikke operativ merke, altså vi lager ikke operativ reklame. Så de budskapene som man enten plasserer i det vi kaller content, eller i forskjellige typer betalt annonsering, det det ikke vi som lager. Vi lager det visuelle grunnlaget som de operative bruker for å få fram budskapet. Så det grunnleggende, det må vare lenge. Så det var poenget mitt. Og så vet jeg ikke om det perfekt analogi, men jeg synes at med disse skiltene på biler, ikke sant? Det også noe du tar et valg, og det lever lenge. Får det ikke til å være kult over tid. Nei. Så vi lager merkevarer med humør, som legger opp til humor. Altså vi gjorde Ice Telecom, de bestemte seg for et par år siden for å lage en såkalt Price Challenger-merkevare, sånn som både Telenor og Telia har. Altså en merkevare som bruker den samme infrastrukturen, men som har et mer nedstrippet tilbud, og da et lavere prispunkt. Skal appellere til andre målgrupper. Den merkevaren endte vi med å kalle Nice Mobil. Fordi det skulle være en tilknytning til mor, men likevel være tydelig eget. Så tilknytningen la vi da i navnet, mens det visuelle helt annerledes. Og så det en såkalt merkevarekarakter, altså en liksom abstrahert maskott, som en del av designsystemet,
som da innbyr til forskjellige måter å bruke godt humør og humor og så videre, både i brukerreisen, altså kundeopplevelse på appen, nettside og så videre, og i den betalte kommunikasjonen og alle andre flater hvor man eventuelt har tilgang. Så, men det grunnleggende i seg selv skal, i hvert fall synes vi da, bør ikke være basert på en konkret vits. Det må ligge opp til at vitser eller gode historier kan fortelles over tid. Men de historiene bør sannsynligvis tilpasses. Men Nice som sådan, den merkevaren laget for å vare i mange år. Da kan vi også spørre deg, liker du black metal? Fordi da vi så på hjemmesiden deres, så den B-en utformet litt sånn, det var du som egentlig observerte det, at den B-en har noe black metal over seg. Du ikke enig, Trond? Ja. Du glad i black metal? Altså for det første så var jeg en 16 år gammel uten estetisk sans i Sandvika, da disse startet byrået. Så... Ja, ikke sant? Ja. Byrået, altså Blid ble startet for 22 år siden. Ja, jeg skjønner. Men det var vel, sånn jeg har skjønt historien, så var det sånn at på den tiden så het alle designbyråer et eller annet sånn, litt sånn deskriptivt, eller et grunnleggernavn, eller et eller annet sånn generisk. Skrevet ut med en veldig sånn enkel sanseriffon. Tenk sånn, Scandinavian Design Group var vel kanskje den største på den tiden. Og merkevarebygging handler om å skille seg ut. Ja. Og så det så rart, fordi når man i en kontekst, så det så, jeg vet ikke om dere har sett sånn, hvis dere går opp rundt i finansdistriktene i Oslo nå, så går alle rundt med sånne vester med skjorte inni. Og der det selvfølgelig noen som har laget en sånn meme-Instagram-konto som heter Barcode Invest, altså Barcode Invest. Det bare bilder av anonymiserte folk som står sånn i vest. Og de som lever i den verdenen tenker sikkert at jeg så unik, fordi jeg har jo den rosa vesten, eller jeg har den grønne vesten, vi helt forskjellige. Men sett utenfra så ser det helt likt ut. Så når du kommer utenfra så ser du på en måte ikke de nyansene som folk der inne ser. Så Blid-gründerne var da unge, og kulturelt kom de vel sikkert litt utenfra. Og bare så på en bransje som de da var på vei inn i, som store eller som unge talenter. Og så, dette jo helt likt, herregud, kødder du liksom? La oss lage noe som skiller seg ut, noe som rocka, kult, stilig, noe annet. Og det første store prosjektet til Blid, har jeg blitt fortalt, var lanseringsnettsiden til Telenors første bredbånd, ADSL. Så man snakker om liksom digital natives. Blid kan vel da nesten ha interesse for å være liksom den første store norske siten bygget for det som ble bredbånd laget av Blid. Så det var rett og slett hei, denne bransjen moden for en liten revolusjon. Her kommer vi. Ja. Kult. Ja. Ok. Men igjen, ingenting med å gjøre. Nei, jeg skjønner jo det nå. Det burde vi, eller jeg burde tenkt på det. Ja, men vi for så vidt kommet til veis ende. Du har mest lyst til å ikke svare på om du liker black metal. Nei, det stemmer. Spør min datter heller. Ja. Så da tror jeg vi rett og slett bare sier tusen takk for praten. Og det veldig hyggelig at du ville komme hit. Og takk til deg for at du stilte til debatt her. Og ja, var det noe du ville si? Nei, jeg tenkte at det litt bra, fordi konklusjonen kom jo i de første 10 sekundene. Ja, det gjorde det. Det var veldig sånn... Ja. Og det helt riktig. Men jeg tenkte jeg skulle gi et eksempel på det, hvor det det samspillet da, mellom det visuelle og det tekstuelle som blir litt løst på en veldig elegant måte. Hvis du går... Det et selskap som heter Remedy Media, hvis du har vært borti de. Det video, veldig mye video. Og de har laget en videoen deres som de har laget for The Thief på 20-ånden på forsiden av Remedy Medias side. De bruker det som en sånn plakat nærmest. Og det ikke noe tekst, og det dronebilde inn i resepsjonen og ut på et rom og greier. Og ikke noe tekst ganske lenge. Og så kommer det en tekst som ganske kort, som hva skal jeg si, The Thiefs slagord. That's it. End of story. Det ingen undertekster, ingenting altså. Men det et poeng, dette med undertekster. Ja, jeg så det nå, at jeg glemte det. Men det kan vi gå inn på litt grann undertekster, for det viktig. Og når du nevner Remedy Media, så kan vi også nevne Rabagast Film, for der det faktisk heller ikke noe tekst. De liker det visuelle, de liker å virkelig bare gå inn i det visuelle. Og vi snakket litt om at i USA så var det jo ingen undertekster før. De ville ikke se europeisk film
for lenge siden fordi de ikke var vant til å lese undertekster. Mens vi I Norge har jo vokst opp med å lese undertekster. Og det finnes jo undertekster I så mange utgaver. Ja, altså den klassiske underteksten, og det jo nå det jo alt tekstet. Altså vi har jo 3 mann på fulltid som bare tekster, fordi alle skal ha ting på TikTok, YouTube, og det skal være tekst på alt, fordi hva det for noe? 80% av det som blir sett på med lyden skrudd av, ikke sant? For de sitter på T-banen, eller de på jobben, eller hva det for noe. Så det må du ha. Men teksten visuelt sett, eller kosmetisk sett, så jo den der klassiske underteksten fullstendig, det ikke integrert I det du ser I videoen. Estetisk sett det en eller annen, ja du ser det, det liksom klistret på da, har ikke noe med det å gjøre. Men så det noen som, og det har vært brukt som et visuelt grep I flere år nå, at de legger teksten inn som en animert greie I selve filmen. Som du kanskje har sett på en del, om det krimserier på TV eller hva det for noe. Og det, jeg vet ikke om har du vært borti det, eller brukt det I noen sammenheng? På jobbsammenheng, nei. Nei, ok, ja. Men det, ja, det et grep som vi har sett på mye, og som vi kommer til å jobbe litt med. La oss se om vi får det her også. Vi kommer til å få undertekster her. Ja, nei, men det var fint at vi tok tak I det. Og da har vi fått snakket om det vi skulle snakke om. Så tusen takk for besøket. Selv takk. Takk for at du kom. Og jeg håper at vår kjære seer har lært masse. Det har jeg. Så det var veldig fint. Skal du få lov å spise opp? Ja, nå kan vi spise. Takk for det. Ok.